Ja. Vi har skrevet en kontrakt ifra i dag og ut 2022. Og velkommen til verdens vakreste by og sportsklubben Brann. Vær så god. Det var mye folk på en assistenttreneransettelse, det må jeg si. Det viktigste tror jeg er vi er ulike. Det blir noen flotte fighter om hvordan vi skal utvikle oss. Horneland hevder han ikke opplevde det som noen nedtur å bli assistenten til mann han overtok for som sjef i Trondheim. Nå ønsker jeg å ha en type rolle som jeg har nå, og er veldig happy med den rollen jeg har fått. Erik sine spisskompetanser, sammen med mine, tror jeg, og det tror vi er veldig, veldig bra. Vi kommer til å bli et veldig bra team sammen, så det er det handler om. Så bra at du nå tar mål av seg og snu Brannskuta. Hva er dine ambisjoner med Brann? Det er jo det samme som Kåre. Han har sagt at han ønsker å kjempe om gull allerede neste år. Bildet der av Ingebrigtsen og Horneland, som vi er så vant til å se på Rosenborg, på Rosenborg-kamp, så står de her og skal jobbe sammen med den ene som hjelpetrener. Ja, det er en helt vanvittig ansettelse. Fordi at det er så utenkelig. Ingen kunne ha spådd dette her da. Jeg må jo si at det virker utrolig spennende. Vi gyver løs på den siste tredelen av Eliteseriesesongen 2020 på Konso Arena, hvor Mjøndalen tar imot Brann fra Bergen. Og her merker vi oss at Blomberg, han får sin første kamp fra start, og Mathias Rasmussen, han er tilbake i norsk fotball og får sin Brann-debut etter frem her i hjemmelaget. Den er fin, Ovenstad! Rett fra tavla og notatboka. Mellom stopperne her, Bamba. Kan vi gjøre ting på egen hånd? Gå innover og skyte Bamba. Rett ut fra Makani. Hiver seg fram. Strand. Tveita får tilbake ballen. Og der da, Gregor! Så mister ball. Vinner tilbake fra Blomberg. Og så ligger ballen i feltet. Sveen dytter den til Tvom som kan skyte. Ikke å vente på overgangsmulighetene. Sander Svensen, hva kan han finne på? Petter Strand i returrom. Løfter ballen inn på nytt. På bakre! Så triller den langs streken. Strand. Så da, der er Bamba. Ballen er fri. Ballen er fortsatt fri. Mjøndalen sliter med å få den ut. Tre poeng blir igjen i Mjøndalen. Bronse Marit motstander. Vegard Hansen, han slår til. Endelig i dag så skulle vi snu det etter et litt tøft kampprogram, men ja, vi fortsetter å tape og ikke plukke tre poeng. Det er helt jævlig. Vi må forenkle ting. Vi må gå opp løypa mye tydeligere, og hva vi søker og hvor vi søker folk. Det er for nå blir det litt for diffust, ser det ut som. Røkter du at det kan bli Obos neste år? Jeg har, for helt ærlig, så har jeg ikke sett på tabell på flere måneder. Nå er vi kanskje havnet ned i sumpen, så på tide å oppdatere seg der og tegne og si det som skjer nå. For vi har ingenting nede i bunnen å gjøre. Vi må opp og frem og vise oss fra vår beste side fremover. Det er bare 6 poeng ned til Mjøndalen. Hva tenker du om faren for nedrykk her? Nei, men hvis vi ikke går i mål, så rykker vi jo ned. Hjertelig velkommen til Bergen Brann stadion i flomlys og skikkelig vestlandsvær når Stabæk har tatt turen over fjellet for å møte rødtrøyene. Dette er Brannlaget da, hvor vi legger merke til at Fredrik Haugen, han er tilbake, tar en av de tre plassene på midten. Nå ser ballen, den ligger ikke stille. Her i Kornland. Han har jo da også sin første kamp på Brann-benken. Spesielt da å se de to tidligere Rosenborg-trenerne side om side på Brann sin benk. Amankwa i duell. Og frispark for Bamba. Haugen langs bakken og er småekkel for Sandberg. Bløt, sleip bane her ute selvfølgelig. Her kommer hjørnesparket også, svinges inn, Sandberg bokser, banen er ikke borte, Tveita får ikke til en ordentlig avslutning. Kommer Tveita seg inn på rett side, sterk defensiv jobb av høyrebekken. Rasmussen. Prøv å få
får litt balltempo her, Brann. Lykkes med det også. Tveita med et innlegg som småskummelt. Velger å tro at Markus Sandberg har kontroll. Mange mann på rett side. Rasmussen, Fredrik Haugen. Så her, Bamba først på den. Vender og skyter. Vinner ballen høyt på Stabæks halvdel. Se her, dette bra. Fredrik Haugen prøver å tre igjennom. Og viktig inngripe. Så kan det skytes. Oi, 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 for et forsøk. Og det ikke over, men den over, bokstavlig talt. Og det var Branns første virkelig gode mulighet. Hansen kommer ikke forbi. En ny stygg feil av Grøgaard. Da stabler opp innenfor femmeteren når den løftes inn. Og så plass her for Jonassen. Som slår inn. Og så Madsen er en stor mulighet. Brann hadde en bra periode her, men vært mer Stabæk nå, når vi nærmer oss halvtimen. Edvardsen slår inn med venstre. Nytt innlegg, og det sklir av panna til Marcos Antonsson. Prøver å stå opp. Boinen kan vinne tilbake. Frispark i meget god posisjon. Det blir Antonsson rett i muren. Brann åpnet best, Stabæk best andre halvdel av omgangen. Den vinner Amankwa-duellen rent. Antonsson. Og får den igjennom til Edvardsen som kan skyte her! Og så det Stabæk som skårer først! Oliver Edvardsen setter den sikkert. Her Kostadinov rettvent og målskårer Edvardsen på farten igjen. Skyter fra distanse denne gangen, og det her! Og så rart at vi ikke ser noen høstfarger i hvert fall. Er jo ikke bra. Ikke bra i hele tatt, den nei. Når de nå får ledelsen, her kommer Edvardsen. Er kjempefrekk, og så prøver han å sette opp for en avslutning. Ligg utenfor. Og det er en stor, stor mulighet. Brann roter det ordentlig til for seg selv her ute nå. Innbytter Taylor med høyre foten, svinger den inn. Og så går Brannspiller Bamba over endene. Og jeg synes ikke det er nok til at det skal være noe straffespark. Brann sliter veldig med å skape ting i åpent spill. Er det en dødball som blir løsningen? Bamba flikker videre! Brann skårer etter dødball! 1-1 i Bergen! Det har ikke vært noen stor andre omgang fra Kåre Ingebrigtsens menn, men de får målet, og det er viktig nok. Kanskje er det den vitamininnsprøytningen Brann virkelig trengte. Prøver Fredrik Haugen å tre gjennom Bamba. Grøgaard slår inn, og der da, stor sjanse for Bamba igjen. Bambas hjørnesparke, flatt slått, en ny flipp, og se her, kan det smelle av. Småskummelt. Sett med Stabæk-øyne, Taylor snapper det, har med seg Bamba. Amankwa, og så Brann holder trykket oppe. Haugen. Varmen. Bamba får han vendt seg og skutt her. Bamba beholder ballen. Legger til rette. Vanskelig øvelse. Og så en skudd for styring via Robert Taylor. Og se her. Nesten at de gir bort ballen på vei fram igjen, Brann. De gjør det til slutt. Det har vært mange sånne balltap på egen halvdel. Og se her da, Kino Shita, hun kommer opp da. Ja, det er en viktig redning. Det er en fin overlapp, fin passning. Mange spillere i feltet. Amankwa, panisk klarering. Tendenser til flipperspill. Dødball. Og der. Mamba når ikke opp. De siste minuttene. Vanskelig med en feilpassning som gir Brann en mulighet. Petter Strand, Robert Taylor har stort rom der ute. Og det ser Petter Strand. Taylor vil ha ballen på høyre. Og så vil han prøve å skyte. Nei, her sparker den videre. Og det er en tøff takling. Og det er en rein takling av Amankwa. Haugen, en hånd på den, og så har de kontroll til slutt. Tre tilleggsminutter er over. Spørs om vi rekker noe mer i Bergen. Vi gjør ikke det. Det ender 1-1. Stabæk best i lange perioder, Tor Ole Skullerud. Men Brann gjorde noe så sjelden som å score på en
dødball. Offside dødball har også vært vi har vært grisedårlig. Vi har ikke skåret på korona, så på tide nå. Det viktigste at vi klarer å komme tilbake fra logoen og ta med oss et poeng, og ikke minst at vi har såpass trøkk i oss at vi på slutten går for de to ekstra poengene. Det synes jeg er bra. Hjertelig velkommen til Sandefjord, hvor Sandefjord har fått besøk av Brann i et skikkelig møkkavær her i kveld. Det blåser, og det surt, og det kaldt. Blir tvunget til å gjøre noen endringer på sitt lag, sammenlignet med det laget som spilte uavgjort sist serierunde mot Stabæk. Efter den her seriøst, en god bevegelse inn mot Dada Bamba, og så skal du sette den der Bamba. Kommer noen voldsomme vindkast her, og så er det Rasmussen, får det ned og får avsluttet, men Storevik har med seg, prøver seg fra langt hold, og det er et kraftfullt forsøk også. Ja, legger tilbake til Strand, og så gir han retur på den Storevik, mulighet nummer to, og så den tar han. Ja, får den videre også her, Sander Svensen kommer til innlegg mot venstre. Han skårer, slik han gjorde sist laget de møttes. Og så har vi 2-1! Og det Harmet Singh! Det Harmet Singh! Nå står det nærmest i kø her, Harmet Singh igjen, og der Håkon Oppdal, og der Vidar Arjonsson! Som skårer mot gamle klubben! Så kommer Haugen. Prøver å tråkle seg forbi. Petter Strand. Og så! Har du sett for en brøler av Storevik da? Slipper å tenke så mye. Oi, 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 Jakob Storevik. Til store protester, og så kommer Bamba igjennom. Ut kommer Storevik. Blir viktig spark på ball for Thomas Grøgaard. Håkon Oppdal har kommet seg inn i boksen også. Inn mot første stolpe. Og så er det Fredrik Hauge. Og da får de utligningen sin! Og der det over. Jo, så svak som vi er nå, så må vi bare ta med oss det vi får. Det kan vise seg å bli viktig, det ene poenget, men vi er jo selvfølgelig ikke fornøyde med kampen. Det er for dårlig det vi driver med, men vi tar med oss ett poeng når det blir så det blir. I løpet av 5 minutter så gir vi bort to utilgivelige goller, hvor vi forsvarer oss dårlig. Men vi viser en fantastisk moral og jobber oss tilbake i det. Definitivt. Storfornøyd med å bli intervjuet av Eurosport over FaceTime. Det var det egentlig beste med korona, at du har fått karantene og sett hjem der. Kanskje hadde det vært godt for Kåre Ingebrigtsen å slippe helt unna spørsmål etter den svake starten. Med RBK-blod i årene mener Ingebrigtsen at laget har mye å gå på i rolleforståelsen av hans måte å spille 4-3-3 på. Vi har for mange som har vært vant til å flyge litt overalt og gjør egentlig spille en 2-3 rolle i laget. Og vi må være mer tydelige i hver enkelt rolle. Ja, jeg tror det er mer kollektivt som team, mer offensivt. Men individuelt, du gjør bare din egen stuff på pitch. Mot venstre! En regntung kveld i Bergen, når i et hjemmelag i stadig mer poengnød tar imot Haugesund. Petter Strand. Og Barmen og Svensen igjen. Nå får han muligheten med høyre fot. Ja, Grøgaard. Klødete gitt bort av Alexander Stølås. Og der fikk en redning av Helge Sandvik. Her er Fjoleson som kommer til avslutning. Flere samtidige bevegelser hos Haugesund nå. Det får vi eksempel på her. Nå Stølås hamrer den inn, og det er jo fryktelig keeperspill av Ali Amada som fomler innlegget fra Stølås over egen strek. Rommet til Barmen der. Og her da, Svensen! Og Petter Strand! Han er så sikker og god der! Sandvik igjen har reddet det første forsøket fra Brann, så bruker de bare 3 minutter på utliggende. Velde her har rom og kan utfordre på fart her, og det er straffespark for Haugesund.
mot Ålesund. Da dro han rett hjem etterpå. Nå han sikker som han pleier å være. Pedersen, og så sliter de med å få klarert, og så det Fjoleson som får muligheten for Brann, og det blir det siste sparket på ballen. Marerittrekka fortsetter for Brann. Det ni kamper uten særlig godt, ni kamper på hjemmebane for første gang i klubbens historie uten å vinne. De i bunnstriden, Brann. We don't have to throw everything, but we just have to work and try to stay the head up and continue to go forward. At vi kan stille i stand og tape den fotballkampen her jo egentlig utilgivelig, for det her en match vi bør avgjøre og ta tre poeng. Det jo sjeldent vi hjemme her kan kontrollere så mye av en kamp og er så mye bedre enn motstanderen. Og ikke minst gi det fra oss. Rosenborg mot Brann, det fotballklassikeren som skulle innledet hele 2020-sesongen. Sånn ble det ikke, men nå avslutter den i hvert fall den 25. serierunden. Robert Taylor og Ole Didrik Blomberg, fire endringer i forhold til startelva mot Haugesund sist. Holse. Ah! Vi ser her da. Den Ok. Ja. Det ser ut som den treffer ganske rent på hånda til, det Fjoleson? Fjoleson til Petterstrand. Dette bedre fra gjestene. Kommer det et skudd? Oi, for et skudd da! Henger ikke med i heltatt, Julian Feilund. Som sender det i ledelsen. Her kommer Bamba. Det kan bli mer da. Bamba skal han sette den denne gangen, og det gjør han! Spissen som aldri skårer. Han skårer på Lerkendal, og for noen sensasjonelle minutter! Takset som velger den løsningen spiller Dauda Bamba på blank hold. Reginiussen får hodet på den, igjen ropes det på en hens. Reginiussen som får headet ballen videre. Treffer armen til Ruben Kristiansen. Her kan det komme en ny avslutning, og den ikke dårlig i det hele tatt fra Sander Svensen. Stiller spørsmålstegn ved siste skanse. Julian Feilund. Spill til Dahl Reita, som slår inn også. Der da muligheten! En strålende heading! Det stemmer. Vi får ta corneren først og fremst. Kommer til en heading der, og så igjen! Så reddes det! Ikke på streng denne gangen! Den corneren fra Vegard Eggen Hedenstad. Står bergenske nerver i helspenn når den løftes inn i feltet. Nye dueller, vinner den første i hvert fall Brann, og så kommer det en slags avslutning. Og når Håkon Oppdal ligger og puster på ballen, så kan Brann juble. Det ble utrolig spennende på slutten, og det var mange kontroversielle situasjoner i denne kampen, men disse guttene vinner. Usett vanlig viktig tre poenger selvfølgelig for Brann. Nei, det er svært fantastisk det. Vi trengte en seier, det er så sykt viktig, så det er en enorm prestasjon, og så det blir noe kaos. Det er så lenge siden jeg har vunnet fotballkamp, at jeg husker ikke følelsen engang, så ja, deilig. Jeg føler at alle tidligere brandspillere som kommer på stadion, de skårer mot oss, så på tide at vi fikk noe sånt mot noen andre. Klasse mest sluppet inn 11 mål på de 12 første. Og Barmen i stolpen, og så kan han ikke ta den returen. De spiller seg jo i trøbbel da, og der Dauda Bamba. Nå treffer han perfekt. Dette lekkert gjort av Kasper Jørgensen, og så Vetle Fiskerstrand der! Se hvordan han vinner ballen tilbake der, Dauda Bamba, det sterkt gjort. Og går han for avslutning selv, og hvorfor ikke da? Han gjør alt alene, Dauda Bamba!
et innlegg som ender opp hos han der, som ikke slutter å score I dag. Fantastic, Dauda. Finally, three goals. It was so impressive to see you today. Yeah, it was amazing. It was really good win because we needed it, you know. We needed to stay in the... it was really important point for us, so I'm really happy we make it today. Oh, kriga virkelig I botten, og behøvde jo en seger som sist mot Rosenborg for å få litt hjelp og litt tro på saker og ting igjen. Nei, altså, det var hyggelig og kjekt før kampen, og så var det ikke noen spesielt god kamp også, så det... Brann vinner fortjent, så det ikke så mye mer å si om det. Da måtte deg tilbake da, for å Brann endelig skulle få en seier igjen etter du forlot deg sist. Ja, vi må jo hjelpe dem, vet du, sant? Vi har ikke vunnet på tre måneder, så måtte jo sende et juniorlag på banen. Neida, vi gjorde det vi kunne. Vi hadde litt utfordringer før kamp, og vi fikk litt utfordringer. Og Brann var klart bedre, så det, de vinner fortjent, og nå har de berget seg, og det får alle være glad for. Hjertelig velkommen til det mest spilte oppgjøret på toppnivå I norsk fotball Vestlands derby mellom de to store klubbene Viking og Brann. Dette Branns elver hvor Ole Martin Kolskogen kommer inn fra start. Og så sklir brandstopperen og får ikke noe frispark. Berisha, og så I midten, der kommer Torstein Bø. Vet du om Berisha skyter selv? Og så plasserer han den I mål! Vikings toppskårer. Han peker på klubbmerket. Berisha igjen på vei gjennom. Og spiller videre. Og skal det komme to her? Dølan Le, og det tungt skudd. Svart stikker igjennom til, vet du om Berisha, som har god tid. Og kan slå inn, og der kommer headingen! Ibrahimai tar med den og skjærer inn. Ibrahimai kan avslutte! Viking opp I 2-0. Vestlands oppgjøret med en scoring I hver omgang. Først Veton Berisha, så Ibrahimai. Nei, vi tar med oss null poeng herfra. Det jævlig skuffende. Vi gjør egentlig det vi skal første halvtimen I kampen. Og synes vi spiller en god fotballkamp. Vi har fra starten med god fotballkamp. Og så... Har vi slitt litt I det siste, men vi slipper inn mål og perioden etter, og det samme skjer I dag. Hjertelig velkommen til Brann stadion. Her ser vi at det et herlig lysshow når vi skal ha den nest siste hjemmekampen til Brann for sesongen. De får besøk av Sarpsborg 08. Brann ligger på 10. plass med 31 poeng. Sarpsborg de har 30 poeng, så det betyr jo at det fremdeles finnes en mulighet for at et av disse lagene kan handle på en kvalikplass. To endringer fra sist kamp. Jollesson han tilbake I midtforsvaret. Kolskogen han hviles fra start. Til den fram da til Bojan. Her vi Rasmussen. Det en meget flott ball. Her kommer Sander Svensen. Har med seg Bamba ut til venstre. Forsøker I stedet å forsvere Sander Svensen, men plass inn I femmeteren. Nå kommer Mitov Nilsson. Så kommer Peter Strand. Der Mitov Nilsson. Midtbanen og forsvar hos Sarpsborg. Nå kommer hjemmelaget likevel. Der Jarl først på den. Så det Blomberg. Med venstrefoten forsøker han, men fra Saletros. Litt lenger denne gangen. Så det Forren, så det Utvik, og så det litt fra Bobba. Hvem får kontroll på den? Det faktisk en bergenser! Og det Gaute Vetti som skårer på Brann stadion! Og det gjør så vondt det for så mange bergensere selvfølgelig! Skal du gå for gull denne gangen mot korthjørnet, og det et godt forsøk også. Oppdal. Og så jager han på den at også Letros, det en gavepakke, og så kommer Oppdal tilbake. Det jo et tigersprang som forhindrer baklengs nummer to. Inn fra Robert Taylor, ut kommer Mitov Nilsson. Blomberg, publikum vil ha skuddet, det får de ikke. Og så med Rolandsson, han slutter hardt inn, og så det Dada Bamba tilbake til Barmen. For Kåre Ingebrigtsen og Brann.
inn fra Rolandsson, så det fint lagt tilbake av Dalda Bamba, blir ikke for helt på grøten der Bamba. Han holder hodet kaldt, triller tilbake, og så det en fin avslutning også da, Barmen. Finner en liten luke, setter breisida til. Prøver Rolandsson, bare la den gå. Der blåser dommer Hafsås i fløyta, det ender med ett poeng til hvert av lagene. Og dermed da så fyller de på poengsaldoen. Jeg føler at vi har, har egentlig spillet, og vi har kontroll, og vi har på en måte, vi er på 95% av tiden. Og det er jævlig kjipt og tungt å få den imot, men nå står jeg her, vi har fått med oss et poeng, og sinnssykt skryt og kledd til gutta å komme tilbake igjen. Det blir vanskelig, de kommer her med 10 mann bak, og er ikke noe spesielt interessert i å spille fotball, og det er vel det vi har hatt mulighet kortest tid på å skape relasjoner og samhandling som klarer å bryte ned et, ja, et godt og godt bemannet zoneforsvar. Så. Det er skjebnetimet på Sørlandet når Start tar imot Brann til en også viktig kamp, særlig for sørlendingene som sårt trenger 3 poeng i Brann. Ja, det er jo matematisk mulig at de ikke spiller eliteseriefotball neste år. Og på bakre er Bolaños. Vikne får han med seg den. Vikne med venstre. En kjempesjanse for Start. For Segberg er tilbake og får slått inn, og en kjempemulighet! Så klarer han ikke å stokke beina, klarer ikke å dytte den på mål! Taylor, Rasmussen innenfor 16, og skummel rett ut fra keeper! Og så er det oppoffren i egen boks fra Dala. Cabran, flott sikker, innenfor han, der er Bolaños i offside! Ball heller ikke inne, en kjemperedning av Håkon Oppdal! Segberg, havner i trøbbel, rett ut for egen boks. Ja, frispark til Brann i fin posisjon. Vi tipper at det blir Petter Strand. Og det blir det Petter Strand, og det er bra! Det er strålende gjort av Petter Strand, og så er det likevel Brann som skårer! Start har spilt og spilt og skapt sjanser, men det spiller ingen rolle! Fantastisk utført av Petter Strand! Det er bra starta, og det er en fin passning til Kevin Cabran. Og her da får en mulighet, Schulze! Det måtte jo nesten komme! Bare en mann de stort sett kan stole på! Der da Forren over en i feltet, straffespark til Brann! Til en viss pipekonsert. Bamba, og så blåser han den over! Så fikk de golden, de fikk en straff imot seg som Bamba, altså brente. Ja, det er fortærende. Men det er over! Det er over i Kristiansand, Bengt Eriksen. Det er 1-1. Det er de brente sjanseskamp for Start. Og det er Strand da, som smekka i dette flotte frisparket. Brann mot Odd. Det er ikke de beste spilleforholdene. Det har vært en tung og regnfull dag, og spilleforholdene er vel så som så med banemannskapet. De har gjort sitt færre endringer hos Brann. Der kommer Sander Svensen inn for Gilly Rolandsson, og velger å fortsette med de andre som spilte kampen mot Start, hvor de sikret sin plass. Det går ut på gressteppet her på Brann stadion. 22. desember. Hvem skulle tro at en eliteseriesesong skulle starte, eller skulle avsluttes så sent som i år? Han tok storeslemmen. Fredrik Haugen da. Han forlater Brann etter 10 sesonger. Nummer 6 på adelskalenderen til Brann. Han er en spiller som Bergens publikum er så glad i. Han har vært en supporterrydling da, siden han kom fra Løvan. Og nå sier han på gjensyn. Taylor. Henger på her Joshua Kittolano. Men Taylor kommer forbi, og der blir Robert Taylor tatt! Der blir Robert Taylor tatt, og da peker Espen Eskås på straffeverket. Robert Taylor, han skårer mål! Stolpe inn! Nærmest så kan Brann
tar med seg en ledelse inn til pause. Svensen, ja, klar å avansere innlegget helt over. Så det Blomberg, og den går rett mot Rosbach. Og et godt treff der. Siste halvtime av denne kampen. Innlegget fra Blomberg. Hanner hos Anders Svensen. Kan du komme til avslutning? Det gjør han. Delvis blokkert. Ja, forsvarer seg med det de kan, og der Rosbach meget hurtig ned mot sin venstre. Ja, det en god vant fra Nordkveld. Rashani inn mot Bakenga! Ja, ja, så skårer han da nok en gang! Moussaka Bakenga! Enklere inngang Brann da. Færre kamper den siste tiden, og så de nære. Lenge på ball. Kristiansen får det prøve høyre foten, og det gjør det også. Sander Svensen, kameratene de fortsetter å spille, anført av Robert Taylor, som har vært veldig, veldig spillesugen i dag. Se på Robert Taylor da, til Tveita! Oi, oi, oi! Men den må du dele, Tveita, med Robert Taylor! Klar jo et fantastisk forarbeid. Den smaker for Tveita, men der får han klemmen sin, Robert Taylor. For den der det bare å applaudere. Vil se mer av en spiller som dribler seg innom og gjør ting på den måten der. Så det jo en frekk og fin avslutning også da av Tveita. Det blir stående som kjeiler i eget forsvar der. Odd-spillerne blir brukt som rundingsbøyer, og det som Tveita med chipen. Åpner seg litt mer nå denne kampen. Det er litt mer løs. Flere av spillerne. Kristiansen. Og så kommer Sander Svensen. Og der Rosbach. Ja, her kommer Taylor. Ut til Sander Svensen som sliten og sliten. Han klarer å skyte. Og den skyter han utenfor. Og publikum har våknet nå. Men nå ser vi et brandlag som underholder. Få med seg ett poeng hjemme det minste, men det vil åpne seg kontringsrom for Brann også. Her kommer Sander Svensen. Flagget kommer ikke, men Rosbach kommer. Slår han bort den. Bamba ikke i offside, og da skal vel han sette fart. Tar med seg Taylor, men har lyst til å score selv. Dauda Bamba, det lykkes han ikke. Fjoldusson, og nå kan en ny brandskåring. Være på vei her. Det Dauda Bamba som har muligheten til å score sin 11. for sesongen. Men det vil seg ikke for Bamba som går målløs av Bamba. Som de siste to seriekamper. Han misset jo mot start på et straffespark. Men det Robert Taylor som den store snakkes dette kveldens kamp. For han viste at på sitt beste så har han en meget god elitseriespiller. And now you ended up in the 10th place in the table. How pleased are you with that? Taking how our whole season is, we stepped it up in the end, but next year we want to be a better team and we need to aim higher than the 10th. Vi fikk Robert mer sentralt i banen, og vi fikk Tveita også, som kom inn, og Ruben som hadde masse energi, som var med å gjøre oss mer fremoverrettet, og da fikk vi mye mer løp og mye mer vilje til å komme inn i boksen, og det skaper jo plass til Robert, og jeg må jo si at han utnyttet den brukbart i dag. Det gjorde han definitivt. Dere ender på en 10. plass på tabellen. Nå har ikke du vært her hele sesongen. Du skal ikke ta all kredit eller diskredit for det. Men hva sitter du igjen med etter de kampene du har ledet Brann så langt? Nei, vi har et stykke å gå, men jeg synes vi har fått snudd det. Og vi er en gjeng nå som jobber godt sammen, og vi står i det. Vi ser i dag hvordan vi, eller også de flere siste kampene, at i stedet for i fjor, som da tappte han 5-6-0, og nå så kommer vi under, og vi slipper inn mål, men allikevel så biter vi oss fast, og så kommer vi tilbake. Så mentaliteten har endret seg, og viljen til å utvikle seg har endret seg, så vi skal ta noen dager fri, og så skal vi glede oss til å samle seg 18. januar. Jeg gleder meg til å bli med på den reisen vi har startet på, for det er veldig spennende som skjer, så skal vi få inn et par tre til som gjør oss enda bedre, tenker jeg, så blir det bra det.